Hallo alle uken, hjertelig velkommen til en ny video. I dag skal vi se på ny Pokémon Charlie. Så Martin også her, så vi se hvor... Ja, vi kjører på. Amazing Evolutions. Nei, skal ta ut Golden Ticket seg! Til Sil Valley. Det skal jeg ha. Oi, stilig. Det skal jeg ha på din, ja. Jeg var 100% sikker på at jeg skulle ha en 5-node på tiden. RKS system. Og han hadde som RK, så han kan skifte hvilken som helst tid. Ja, så lenge du holder en gjenstand da. Multi-attack. Ja, det wow. Er det. Jeg tror ikke at det er liksom utenfor hvilken type det er. Okay, jeg vil gjøre noe på O, sier du tydelig. Hakka, hakka, bo, O. Og... Kobo-O. Dragon Fighting, det har vi ikke hatt før. Nei, det har vi ikke hatt før. Men liksom, jeg synes det er litt så god til den der multi-attack. Ja. Til kjempe-blodet. Det er liksom sånn at utenfor hvilken type den er i, så er det hvilken type angrepet er i. Det er også... Åh, oh, shit! Jeg glemte meg! Hva, sweet? Steeny! Jeg liker den ikke. Ikke? Og så har vi... Åh, oh, den var kul! Den var kul! Sarina! Det var kul. Nå skal jeg ha på teamet mitt. Jeg skal jo velge liten. Da kan jeg bare ha på teamet mitt, ass. Ja, tyggelig. Den skal jeg ha. Holy Majesty! Vent, hvorfor? Oi, dropkick! Og Cutiefly utvikler seg til! Ribombi! Ribombi! Perfekt. Ja. Jeg synes det er litt sånn gøy å se på nye duo der. Åh, oh, nei! Åh, ah, det har fått Alola for! Vet du hva, det der var faktisk jævlig kul. Ja, det synes jeg, altså, har blitt en mørketyp i tillegg. Åh, herregud, hva skjer med mørketypene? Meowth, Raticate, Rattata, og nå Mokka Grimer, og... Wow! Se på det da! Shit, det der er awesome! Så stilig. Herregud, hva dyrt! Nye tene. Nye tene. Olivia. The Kahuna of Akala Island. Steintype greier, det. Ja. Så har vi Lima. Ja. Bies! Ja, han er bare bies, det er sikkert noe. Ja. Å, vent, det står der, ja, ok. Okay. Ja, hva synes du? Jeg elsker møkk. Ja, møkk, ja. Ja, og Bounce Sweet, den skal jeg ha på teamet mitt. Ja, Bounce Sweet. Da har jeg fire Pokémon som jeg skal ha. Ja. Jeg har på følelsen at Type Null kommer til å utvikle seg på en veldig rar måte. Og du må gjøre noe veldig spesifikt for å få utvikle den. Det virker som i hvert fall en clean leak Arceus. Ja, en clean leak. Den er avhengig av hvilken gjenstand den holder, da. Er du sikker på det? Ja, det sto der. Ah, ja, ok. Akkurat sånn som Arceus da. Akkurat som Arceus. Men den der multi-attack, det var nytt da, det var awesome. Ja. Men uansett, kort video i dag. Tusen takk for at du så på, så ses vi til neste gang. Ha det! Takk for at du så på.